Siste time out. Du kan være karbonbasert på livet. En sjaman mot teknokrat. Han sier ikonbaserte side. Biller de tide, lukta nanotek av ID. Som en går apokalypto som en sabotek i sive. Kan gå deg fast i limet, prøv å finne ut hva de driver med. Bruk sunn fornuft der de må ha ekspert over å si det. Hva er motivet? Hvorfor trenger vi å bestride? Doktor Frankenstein prosessor med en golemin i drive. Her er solnedgang i rimet, morganet siste time. Du blir tvangsevakuert fra ditt organiske kostyme. Med kostyme, underholdning, det interaktiv dyne. Når de former oss fra fødsel så vi ikke rynker bryne. Prediktig programmert, vi blir transhumanisert. Sitte og runka til maskiner som er tantrisk aktivert. Aktivibitet, helt til jeg blir sensurert. Med en shadowban fra Facebook for en grunn som er maskert. Vi kontemplerer på det som de vil kamuflere. Står opp i skyggesiden, samfunnet ingen tør å diskutere. Så konsumer, bare gjør som de siterer. Og prosjekter en propaganda til du dør av det du ser. Den prøver vrenge fra deg sjela di. Eliminere dem med teknologisk sedativ. Maskiner trekker trådene som styrer mot vår endetid. Så lenge de kan kontrolleres, kveles av vår enemi. Den prøver vrenge fra deg sjela di. Eliminere dem med teknologisk sedativ. Pass på din energi, bli koblet til. Bli en av de som lines opp i virkelighetens digitale centipil. Jeg putter big tech i et sinnsett som er sinnssykt. Det er en vilsekt, jeg har innsett. Det er meg tiltrekt av et hvitt lys som et insekt. Dette er inntenkt om teknologi. Eliten sin slave som lengter å bli fri. Hvem skal han lære sin plass? Det er vi, nei ikke de. Som bruker okkult programmering og kondisjonering til å lage et våpen av liv. Liv, maskinen lever en ny intelligens. Er vårt foster en baby, en ny resident. Vi blir fri, fri. Jeg stekker opp odds av å få det med på mitt parti. Tri, algoritmisk for rimtid. Den vilde de kan få til å flashe opp en kopi. Pi, androider som kopierer oss, enklere å kontrollere enn oss. Vi har alle sett de filmene, vi vet hvor enn det leder oss. Tidens største studie av mennesker kaller det internett. En trokopi av kollektiv bevissthet gjort i intellekt. River ut av teknologisk pull. Telefon som alltid roper om å sjekke på noe bull. Testosteron i meg koker av et teknologisk knull. Spiller toner inn i kode, lager teknologisk gull.